Kjære partimedlem, de siste ukene har vi diskutert videre. Utrolig viktig at vi har kortbanenett over hele landet. Det er takket være beslutninger halvt opp. Det Per Borten, tidligere partileder. Så jeg håper at hvis du hadde vært der nå, så hadde du vært fornøyd med at vi kjemper så hardt for å ha et rutetilbud i hele Norge. Og det det handler om. Så ser vi at vi får økende oppslutning på målinger nå. Jeg tror det handler om at vi har vært så tydelige over tid. At vi ønsker å sikre nasjonalt eierskap og naturressurser. At vi mener at det viktig at man utvikler alt fra Vardø i nordøst til Lindesnes i sør. Vi skal utvikle hele Norge. Og denne uka her så har vært en stor debatt om domstolstruktur i landet vårt. Der våre justispolitikere har vært veldig tydelige og løftet fram våre standpunkt. Men hyggelig at du leser, hva heter det for noe? Det heter nyhetsbrevet. Det veldig, veldig bra. Og så håper jeg du får en fin dag.